Visste du at Norge har et hemmelig våpen i kampen mot klimaendringene? Norske skoger og bærekraftig skogforvaltning er en viktig brikke i målet om framtidens nullutslippssamfunn. Det er store klimagassutslipp knyttet til byggeindustrien. Byggenæringen står for omtrent 40% av verdens klimagassutslipp. Tredriveren i Møre og Romsdal er et samarbeid mellom statsforvalteren, Innovasjon Norge og fylkeskommunen. Målet er å redusere klimagassutslipp ved å styrke verdikjeden til tømmer og skape et marked for større trekonstruksjoner. Det er viktig at vi bygger mer i tre, fordi at trærne når de vokser så binder de karbon. Det er fotosyntesen. Sånn at et tre er egentlig karbon. Så når vi bygger i tre, så blir byggene karbonlager som forhindrer karbonet å delta i drivhuseffekten. Når du er i et trebygg, så får man ofte en god følelse. Det kan virke litt sånn uvitenskapelig, men det er faktisk målt. Når man har naturmateriale rundt seg, så kan man måle at pulsen går ned. Stressreaksjoner i kroppen blir svakere. Så det er noe som arkitekter og andre byggplanleggere kjenner til. Så spørsmålet er liksom, hvordan kan vi utnytte det på en ekstra god måte, sånn at det kommer flere til gode. Det spennende med idrettens hus, det er at vi har samlet mange forskjellige idretter under samme tak, uten at de trenger å være i det samme rommet. Så vi har en bredde av idrett samlet i samme huset, sentralt i byen. Og så har vi løst det med en trekonstruksjon. Litt fordi at vi er veldig interessert i det, men også for å bygge et hus for fremtiden. Gjort et strategisk valg på idrettens hus, og følge det råvaren ifra skogen gir oss. Og det har vi hensyntatt når vi har designet rom og oppdeling av element og oppdeling av system. Bakgrunnen for at eliketre, det er at det er et fryktelig enkelt materiale å jobbe med, som vi har tradisjon på å bygge med, og som vi har en kunnskap og en kunnskapsarv vi må ta vare på. Og den kunnskapsarven, den trenger også utvikling. Og derfor er det så kjekt å jobbe med et historisk materiale som vi har vært kjempeflinke i, som vi har glemt av i noen ti år, og som nå vi husker på igjen. I Ørsta kommune så er det stor åpenhet for at vi skal tenke nytt og utvikling. Og det dreier seg også om å ha et miljøperspektiv på det. Ja, så bygget som står her på CB vil ha flere funksjoner, fordi at du får barnehage og skole i samme bygget, så gjør at demografiutviklingene kan justeres. Så bygget har funksjoner og kvaliteter som gjør at det vil berike bygdesamfunnet og samfunnet rundt her totalt sett. Bygget som står her på CB, har særskilte krav i forhold til skredvind. For det med skredvind og påvirkningene gjør det at skiver i bygget skal stabilisere. Vinduet skal ikke være sterkt eksponerende direkte mot skredvind. Og over bygget over taket skal være minst mulig. Så designmessig så er det gjort noen justeringer som styrker bygget til å stå imot ekstremvær. Og det må vi jo forvente mye, mye mer av fremover. I en tidligere prosjektleier, så det å jobbe med type massivt tre er jo mye mer spennende. Det ligner litt på skipsbransjen, sånn som de har gått før, og bygd moduler, bygg, og så setter de ihop. Litt sånn er det med massivt tre. Det blir produsert på fabrikker, så byggemetoden, når det kommer hit, så går det fort, og det er fort tett tak, og alt foregår innendørs. Fordelen er ikke bare for elevene, men byggeplassen i seg selv.
er så mye bedre fordi at alt er prefabrikert, og det er ikke noe betongstøv å forholde seg til. Ny utenlandsterminal på Molde Lufthavn var et prosjekt som vi fikk i 2012. Og den kom med utgangspunkt i at Avinor ønsket at alle deres nye terminalbygninger skulle bygges i tre. Byggebransjen har nok endret holdningen sin til bruk av massivtre de siste 10 årene. Man har jo fått en mye større erfaring i bruk av massivtre, og den skepsisen som lå der i de første årene, den er kanskje blitt litt borte. Altså, jeg tror de aller fleste arkitekter er veldig glad i å bruke tre som materiale. For man får jo så mye gratis av det, at det er et naturlig, veldig fint materiale. Det er enkelt å bygge med, og det gir en veldig naturlig varme. Og så liker de fleste, og opplevelsen av å være i et trehus er som regel veldig god. Materialvalget for inneklima er veldig viktig. Det er gjort forsøk og forskning i Østerrike som dokumenterer at hvis du eksponerer tre i et klasserom, så senker du hjerterytmen til studentene. Og så kan du spørre hvorfor er det sånn? Det er kanskje fordi at det er de naturlige. Det er et ubearbeidet materiale som er ærlig og ekte og gir noe til oss som mennesker. Det å bygge i tre har fått en ny renessanse i Norge. Vi har jo lang kultur for å bygge tre i Norge. Vi har jo tømmerkasser som er 1000 år gamle og står fremdeles godt ute. Så når man bygger tre på treets premisser, så er det et godt materiale. Og nå dreier det seg om å reetablere kulturen om å bygge i tre. Og for å kunne påvirke byggebransjen, så må kompetansen løftes. Og ikke gjøre ting på samme måte som man har gjort i de siste 10, 20 og 30 årene. Klimagassutslipp er jo veldig ulikt i forhold til ulike materialer å bygge på. Tre har jo en helt unik rolle i forhold til å redusere utslippet fra norsk byggeri. Prosjektet Romsdal videregående startet i 2013 med planlegging. Vi flyttet inn i nyskolen i 2018. Det var veldig viktig for oss å bygge en skole som ville kunne huse både studieforberedende og yrkesfag. Og konseptet med å bygge massivt tre, det var veldig spennende for oss. Det vi opplever, det er jo at eleven ved skolen trives. Det er noe eget å ha et bygg som lever rundt det. På en fin vårdag så kan vi høre det knitre i et levende byggverk. Det skaper et godt inneklima på den måten at eleven produserer bedre. Bygget er jo også satt opp med tanke om low-tech, spesielt på det med klima. Og som eksempel kan vi jo nevne at vi lufter jo med å åpne vindu. Det er flere små ventilasjonsanlegg foran ett stort, slik at vi kan zonedele bygget og kjøre klima i ulike zoner, alt dette som åpningstid på skolen og hvordan vi driver skolen. Det er jo positivt på mange måter, men det er utfordrende for å finne den balansen som vi trenger i opplæringen for elevene. Ja, utgangspunktet for bygget var jo at det skulle være i massivt tre, og det som var spørsmålet i kollegiet og for oss, det var jo vil det fungere å ha et bilverksted i massivt tre? Hvordan er det å ha sveisundervisning i et bygge av massivt tre? Men det har jo fungert helt utmerket. Vi ser det at det er veldig gode lokaler å ha alle typer undervisning i. Hustadvika kommune bidrar jo gjennom de nye byggene sine nå til lavere utslipp av CO2 blant annet, gjennom det å være litt ambisiøs i satsingen vår. Og vi tenker det at det er viktig at en kommune tar ansvar og viser litt vei i forhold til å sette fokus på den viktige fasen vi er inne i forhold til klima akkurat nå.
Det blir et koselig bygg, det får et lunt preg, det å være inne i et massivt trebygg. Det er jo dessverre ofte alternativet når kommunene bygger, jo at det blir mye gips og mye frie på vegga og veldig, ja, litt anonymt. Men her får du jo et mye mer særpreg ved å benytte treet. Da. Så langt bare positive tilbakemeldinger som vi har fått. Et av spørsmålene som har vært stilt knyttet til det å bygge i tre, har vært brannegenskapen til treet. Det er jo stilt spørsmålet om det egentlig burde vært bedre å gjort det tradisjonelt ved å satse på betong og stål. Men de svarene vi har så langt er jo at tre er et gunstig materiale å bygge av i forhold til de brannegenskapene de har. For det er et veldig forutsigbart materiale som reagerer ganske likt ved brann, og massivtre i så måte er jo bygd opp på en ganske spesiell måte som gjør at det vil være ganske stabilt i forhold til en brann. Når det gjaldt sylteskule, så var det viktig for oss å sørge for rask byggetid, blant annet. Det vi ser er jo at massivtre er ganske kjapt å sette opp, i og med at det kommer elementer fra fabrikk. Så kommer vi veldig raskt fram til tørt og rent bygg. Litt av målet vårt ved å bygge massivt tre er blant annet å sørge for CO2-binding i materialene våre. Sørge for at vi ikke slipper ut CO2 nå. Man lagrer den for forhåpentligvis ganske lenge. Vi bygger jo bygg i kommunen for minimum 40-50 år, og aller helst enda lenger, og håper jo at vi skal kunne ha en massiv treskule kanskje like lenge som norske stavkirker eller andre trebygg. Så vi tenker at det må være litt lærdom å ta av det som vi har gjort tidligere her, og sørge for at bygget våre holder lenger og dermed også blir mer klimavennlig. Skal vi få enda flere enn de som faktisk bygges i dag til å bygge bærekraftig og kanskje til og med ha fokus på tre, så må folk se det. Når vi får ut folk på byggeplass, kanskje ferdig bygg, og får snakke med de som faktisk har prøvd det, og få ærlige erfaringer, så vil de drive seg selv i markedet. Norske skoger og massive trebygg er viktige brikker i morgendagens nullutslippssamfunn. Tre er en del av vår historie og kulturarv. Det er et råstoff med helt unike miljø- og helsemessige egenskaper. Tre er framtida. La oss bygge den sammen.